Takk, Jesus, at du er på møte. Takk, Jesus, at du har sagt at der vi er samlet i ditt navn, så er du midt iblant oss. Og takk at det er faktum, enten vi føler det eller ikke. Helt uavhengig av hvordan vi har det i hjertet, hvordan vi har det i tankene, hvordan vi har det i følelseslivet, så er du her, Jesus. Jeg ber enda en gang, Jesus, om at du skal gjøre deg synlig. At vi skal kjenne, at det ikke bare skal være teori, at det ikke bare skal være liksom, ja, jeg ser det står skrevet, så derfor så er det sånn, men jeg vil at vi skal erfare deg, Jesus. Skikkelig, ordentlig. Bli ordentlig kjent med deg. Så jeg tenker, jeg synes du skal overta hele møtet og herfra også, sånn at ikke jeg sier noe tull. Gjør som du vil, Jesus. For dette er din helg. Dette er din menighet, ditt hus, og vi er ditt folk. Så i Jesu navn vil jeg dele ordet. Amen. Det var så bra det som ble delt i begynnelsen her, og det var så herlig fordi at jeg bare lyst til å... putter jeg ikke pen her, jeg har alt mulig rart inn i denne bibelen. For Egil, han leste ifra 2. Timoteus i 3. Og da så jeg noe som jeg har streket under i 2. Timoteus 2. Og så kom jeg til å tenke på, for jeg gikk jo på bibelskole, jeg anbefaler bibelskole hvis man har muligheten til det. Ikke hvilken som helst, men gå på en bibelskole der ordet forkynnes. Og ikke bare ta en sånn tirsdagsbibelskole, ta en skikkelig en når du først tar en. Sett av tid, hvis du har tenkt deg dit. Men i hvert fall så en av de bibelversene som vi måtte pugge. Og jeg liker ikke å pugge. Jeg liker ikke å memorere, jeg er ikke så strukturert, men vi måtte memorere masse skriftsteder. Og det første som vi måtte lære, det var det som står her i 2. Timoteus 2,15. En av de andre var jo da også dette her, hele skriften er innåndet av Gud, dette her som vi leste i stad. Men her står det, 2. Timoteus 2,15, legg vind på å kunne framstille deg for Gud som en som holder prøve. En arbeider som ikke har noe å skamme seg over, en som deler sannhetens ord rett. Og hva betyr det å dele sannhetens ord rett? Det har noe med måten du deler ordet. For det er mange som tar ordet, så tar de noen få skriftsteder, og så legger de det sammen, så legger de det som et puslespill, og så blir det et helt annet bilde enn evangeliet. Og vi møter veldig mange mennesker som har en vrangforestilling fordi de ikke har blitt opps på det at det er viktig at du inndeler Guds ord rett. Vi deler jo, Bibelen har 66 bøker, sant? Det er et bibliotek, det har så mye lærdom, så mye kunnskap, vi har Gamle Testamentet, vi har Nye Testamentet, vi har noe i alt hedningene, noe i alt jøder, og så videre, sant? Men dette her med at vi må vokte oss sånn at vi deler dette ordet rett når vi deler det ut, og når vi snakker om det, og for mitt vedkommende så er det sånn, så utrolig det som Egil sa, så jeg kunne ha sagt amen til hvert eneste setning, fordi at det er så viktig at vi vet hva ordet sier, og vi vet hvordan det sies, og at det settes i sammenheng, sånn at man vet at det faktisk er Bibelen vi følger. Jeg husker jeg var og kjørte buss av en eller annen, altså jeg kjørte jo ikke da, det skulle tatt seg ut, men i hvert fall, ja, vi har en bussjåfør her, og jeg tror nok det er... Men jeg satt noe på da, i hvert fall. Og jeg ble snakkende med han bussjåføren, og så kom vi jo inn på det, altså det du er opptatt av, det snakker du om. Og det jeg snakket ikke om hverken heklenåler eller biler eller noe sånt, jeg var opptatt av Jesus selvfølgelig. Og han begynte å prate og lurte på hvor jeg var liksom litt sånn ditten og datten, og vi kommer inn på hva jeg holder på med, og, ikke sant? Og så sier han til meg, si meg en ting, tror du på hele Bibelen? Sånn. Ja, så det gjør jeg. Ja, på hele. Ja. Ja, du er første mann jeg har møtt, sen, som faktisk tror på hele Bibelen.
det är lite trist. För att det är ju något med att jag måste bestämma mig för det jag när jag blev frälst för ja, det är ju 19 och ett halvt år sedan nu. Så måste jag bestämma mig för enten tror jag på det eller så gör jag inte, för ellers blir jag bara förvirrad. Jag måste liksom enten så tror jag inte. Jag tror att hela skriften är inåndet av Gud, ved den helige ande. Jag tror att detta här är ja, människor har skrivit det med sin penn, men de har varit inspirerat av Guds ande. Och ska du läsa en bibel så måste du läsa i samråd med författaren som är den helige ande. Den helige ande har inblåst var enaste bokstav så att detta är inte något virke som helst bibliotek med 66 böcker. Detta är levande ord som faktiskt gör något, det skapar något. Björn min på änden där han satt och läste bibeln, han läste 18 gånger. Jag vet inte hur många gånger han hade läst akkurat det och hört akkurat det. Och så sitter han och läser bibeln och mens han läser skriften så är han där. Plötsligt så blir han en del av plötsligt han alltså visst du inte har snackat med han för så bör du snacka med han är en väldigt syndig kar. Han är inte nå halleluja och allt det där. Plötsligt så bara befinner han sig att ordet blir levande. Plötsligt är han där. Det är så verkligt att ordet griper han så enormt att min man alltså ja som sagt du bör prata med mig om du har gjort det. Min man hulkegråter för han ser det som står och det är det bara den helige ande som kan ge. Det är kun den helige ande som kan visa dig boka på den måten där. Så kan du kan prova att läsa det som en vanlig bok men utan den helige ande hopplöst. Hopplöst. Men det är utan en helig ande så vet du heller inte hur du ska indela skriften så du vet vad som hörer samman. Och det är så mycket visvas där ute, det är så mycket sammensurrumer att ting som hörs bra ut. Men jag ska bara fortälla dig en ting. Är det en som kan bibeln så är det han ja, vad kallar vi den? Styggen eller vad vi kallar den? Ja. Han vi inte liker. Jag kröste bi så mycket tid på han, men där Jesus blev fristad, han blev döpt och så blev han drivet ut i ørkenen av den helige ande. För att fristas. Och när han var där i 40 dagar och 40 nätter så var han fristad i alla 40 dagarna och alla 40 nätterna. Och så när han hade gjort det till ende så kom då den onde och det den onde gjorde var han citerade skriften. Han kan boka. Och hvis inte du kan boka så blir du lurt. Retten och sletten. Det var inte det jag skulle snacka om men ja. Jag var jag älskar bibeln. Jag älskar bibeln. Det är bara det är sån kall mig nerd eller vad du vill, men jag älskar bibeln. Jag har två döttrar som älskar bibeln och som har läst den i filler. När jag tänkte på den här helgen, har vi för alltså vi har ju haft någon såna helger. Det är flera som har varit här många gånger och så tänker jag, ja, nu måste jag ju ge något nytt. Jag måste liksom ge något. Inte höra det samma om och om igen, men så tänker jag, vet du vad, att dessa helgerna här, de är faktiskt via väldigt starkt till den tredje personen i gudomen, helgen. För att som jag sa, utan en helgen så förstår vi inte bibeln, utan en helgen så kan vi inte se Jesus. Utan helgen så kan vi inte bli frälst. Utan helgen vi alltså bli född på ny, utan en helgen så kan vi inte leva kristenlivet. Utan han så är vi faktiskt utan Gud. Och den här den delen av det att vara en troende, det har blivit frarövat kristendomen på en sån måte att det är liksom bara en sån där fin due som hänger upp ner på ett land sånt där. Helgen är så kraftig och så viktig för vårt liv. Och hvis inte vi har den helgen så har vi ingenting. Nej, egentligen inte, för det är han som drar oss till Gud. Så vi ska snacka om den helige ande, gör du något? Nej, var ända gott det. Eller så, ja. Det finns faktiskt i Bibeln så finns faktiskt 9 olika betegnelser eller beskrivelser eller symbolik på den helige ande. Det är faktiskt 9 olika. Jag vet inte om vi räcker att få sett på alla, men jag blev lite fascinerad för att det kan sin helige ande representeras genom ild. Han representeras som olja. Som vann, som vin, som lys, och som due, och som vind, och som sky, och som ett seil. Alltså som en försejling.
Og dette her er jo liksom, dette her er dimensjoner av hvem den hellige ånd er, som hele Bibelen beskriver så enormt. Og jeg tenker, jeg tror det at det er utrolig bra å kjenne hva skriften sier om den hellige ånd, sånn at man ikke får det vill der heller. At man faktisk har alt planta der. Men det som er det at det står det at Jesus, han var fylt av den hellige ånd. Eller han var full av den hellige ånd. Alt ettersom. Og så tenkte jeg skulle slå opp da. Jeg tenkte, ok, hva er det å være fylt? Eller fylle, eller å være full? Det står jo at Jesus var full av den hellige ånd. Og da ble de alle fylt. Og tenker, ja, hva betyr det egentlig? Hva er liksom definisjonen på det da? Egentlig det er jo interessant, for vi snakker jo om å bli fylt av den hellige ånd, men vi har jo ikke egentlig peiling på hva det betyr, tror jeg. Og da leste jeg da, ikke sant? Å fylle, fyller, fylte, fylt. Sant? Det er da å fylle ut, eller utfylle, eller å supplere og legge til. Du har også det at du har dette her med at ordet full, det betyr at man blir hel og fullstendig. Og så står det beruset og påvirket. Jeg tenker det at hva, når du leser i Bibelen, så står det en god del om disse tingene, om at Jesus var full av den hellige ånd, Stefanus var full av den hellige ånd, Paulus var full av den hellige ånd, Peter var full av den hellige ånd, alle disse her folkene, de var fylt av den hellige ånd. Altså, vi har jo selvfølgelig pinsefestens dag, da ble de alle fylt med den hellige ånd. Hva er det å bli fylt da? Jeg tenker, hva er det for noe egentlig? Hva er det når noe blir fylt? Er det da liksom pittelite grann i bånda bøtta? Er det liksom bare lite bitte grann sånn at, åh, vi kjenner, det var liksom så, ja, det var en god følelse. Hva er det å bli fylt av Gud? Av, altså for Hellige Ånd er Gud, sant? Hva er det for noe? Og vil vi ha det? For det er jo frivillig, sant? Men allikevel så er det noe med dette med at vi har et tilbud om å bli det. Og jeg prater egentlig bare litt sånn rundt, og du tenker, hvor skal han nå? Ja, det er ikke godt å vite. Men, ikke sant? Oh, Jesus, du som fyller alt i alle. Han har gitt oss et løfte om at han skal døpe oss, han skal fylle oss med den hellige ånd for at vi skal få kraft. For at vi skal kunne faktisk vandre dette og ha dette kristenlivet. Men det som er greia da, er jo det at jeg opplever jo det at mange er ganske slitne av å prøve å bli fylt. Altså, jeg er steder hvor de på en måte sier at, ja, men ja, Solfrid, vet du, jeg hører hva du sier, men jeg søker og søker og søker og søker, jeg får det ikke til. Jeg vil ha, men jeg får det ikke til. Hva skal til? Hvorfor? Hvorfor i alle dager klarer ikke jeg å få tak i det her? Hvorfor får du det og ikke jeg? Hvorfor liksom, er det noen der som holder på med noe, og så noen der, hvorfor ikke jeg? For jeg vil ha det, og det er veldig mange som sliter med det at de faktisk de ønsker å bli fylt av den hellige ånd. De ønsker å bli fylt av Guds nærvær, men de klarer ikke å på en måte få dette her med at de kjenner at de blir fylt ordentlig opp da, av Gud, på en sånn måte at de kjenner at de får fred. For det er noe med det at vi ønsker denne freden, denne gleden, og mange de er redde for den hellige ånd, de er redde for konsekvensene, de er redde for alt mulig rart, men den hellige ånd har en, hva skal vi si, den har på en måte en natur av at han skjuler seg. Tenker jeg, hvorfor det? Hvorfor gjemmer den hellige ånd seg? Hvorfor gjør han det? Hvorfor gjemmer Gud seg? Hvorfor er det sånn at det liksom, du, noen ganger så er du der at, hvor er du? Jeg kjenner deg ikke, jeg føler ikke, jeg kjente deg jo for en time siden, men hvor er du hen? Hvor i alle dager, hva skjedde nå? Har jeg syndet? Har jeg gjort noe gærent? Hva er det for noe? Og du kjenner at den her, Gud, har du forlatt meg? Men altså, det står det at Gud forlater oss aldri.
Så det jo en følelse, men den her følelsen av at hvor i alle dager du, Gud? Hvor du, Helligånd? Jeg kjenner deg ikke, jeg ser deg ikke, jeg føler deg ikke. Jeg føler meg som jeg bare ber til en sånn stengt dør et eller annet sted. Det er ikke mulig å finne deg. Og det noe med den her, hva de greiene der sånn? Og det har jeg lyst til å kikke litt på i kveld. Det nemlig en hensikt med det der. Gud har en hensikt med det. Det tre hensikter. Og den ene, skal vi se, hvis du har med deg Bibel, jeg liker at vi har Bibel. Jeg ikke noe glad i, det, unnskyld hvis jeg tråkker deg på tærne, men jeg ikke noe glad i disse her telefonene som dras fram hele tiden og har Bibel på dem. Jeg liker sånne Bibler som det her. Men hvis ikke du har noe annet, så finnes det nåde. Jeg har masse bibelvers på det her, men vi skal ikke bla på alle sammen, men vi skal i Gamle Testamentet først. Vi skal en tur til Høysangen. Salomos Høysang. Husker du jeg sa i begynnelsen disse ni forskjellige betegnelsene på Helligånd, altså forskjellige ting. Det var due, og det var vind, og det var vann, og det var sånne ting. I Høysangen, kapittel 4, så finner vi, nå skal vi se hvis jeg har notert meg riktig. Høysangen en litt merkelig bok. Ja, ikke sant? Der kom flere, ja. Ja da. Dere liker den, ja? Ja. Høysangen jo egentlig et alldeles nydelig samspill mellom Kristus og bruden. Denne unge gutten som leiter etter bruden sin. Og det utrolig vakkert, og, det er noen ord her som gjør at du kan rødde med litt, men her har vi i vers 16, Høysangen 4, 16. Så står det, våkn opp, nordavind. Vind. Hvilken vind snakker vi om, Helligånd? Våkn opp, nordavind. Kom, sønnavind. Blås gjennom min hage, så dens duft kan strømme ut. Og om min elskede ville komme til sin hage og spise dens kostbare frukt. Her faktisk den hellige ånd innblandet i høysangen, hvor han beskrives som denne vinden som vi trenger at blåser gjennom vår hage. Det noe med det at den påkaller, og hvordan Kristus, han sier det liksom, og om min elskede ville komme til sin hage, altså om du vil være med å leite, om du vil være med å se etter denne vinden, og vi skal bare gå videre, for nå skjønner ikke du noen ting, og det er helt greit. Vi skal til kapittel 2, samme sted, Høysangen, vers 14. Det kommer på plass etter hvert, skjønner du. Her har du dua. Høysangen 2, vers 14. Så står det, min due i klippens kløfter, i fjelltindens ly. La meg se din skikkelse, la meg høre din røst, for din røst blid, og din skikkelse fager. Min due i klippenes kløfter, i fjelltindens ly, har han gjemt seg? Har han skjult seg? Helligånd, hvorfor i alle dager har han gjemt seg? Hvorfor han der? Jo, altså, som du kan skjønne, så det noe med det at Gud skjuler ting for å dra deg til seg, for å lure deg ut. Kom da, kom. Ikke sant? Fordi at hvis du har det der hele tiden, så ønsker du ikke egentlig, for det du. Men han skjuler sitt åsyn, fordi han ønsker å lokke deg videre inn i det han har. Han ønsker å, så han gjemmer seg på en sånn måte. Vi skal til Salme 27, vers 8. Hvorfor i alle dager gjemmer han seg?
Du ser jeg plukker litt her og der, men altså noter deg gjerne og les alt i sammenheng, for det ikke alltid så bra å bare bruke ett og ett vers, men jeg må det sånn for sammenhengen sin skyld. Jep. Og vers 8. Står det, mitt hjerte holder fram for deg, ditt ord. Så står det, søk mitt åsyn. Herre, jeg søker ditt åsyn. Det altså, Gud sier, søk mitt åsyn. Altså, leit etter meg, strekk deg, gjør noe aktivt, vær i denne søk. For jeg har skjult meg for at du skal lete. Altså, den som leter, han finner. Det har noe med det at Gud, han ønsker å strekke deg lengre og lengre utpå. Han gjemmer seg for å lokke deg lengre ut. Du vet, det den hellige ånd som må dra deg alltid. Det ingen som kommer til Faderen uten at den hellige ånd drar han, sant? Og den hellige ånd, den sånn han trekker og drar og trekker og drar. Og hvis du noterer, vi kan ikke slå på alt mulig rart, men så står det faktisk om dua også i Salme 68, vers 13, og Jeremia 48, 28. Men vi kan gå til Jesaja 45, 15. Der står det også, sannelig, du er en Gud som skjuler seg. Du Israels Gud, du frelser. Var det merkelig, hvorfor skal Gud gjemme seg? Jeg tenker på det mange ganger, så tenker jeg, kan jeg, si, jeg har en pappa som ikke er frelst. Jeg tenker, Gud, kan du ikke bare dukke opp i stua hans da? Hvorfor gjemmer du deg? Hvorfor kan han ikke bare se deg? Og mange ganger som jeg sånn, jeg tenker, Jesus, kan du ikke bare plutselig stå her foran oss da? Hvorfor i alle dager skal på en måte, hvorfor gjør du det så vanskelig? Hvorfor er det sånn? Jo, han vil at vi skal søke ham. Han vil at vi skal søke ham aktivt. Han vil at vi skal dras til ham. Han ønsker at vi skal gjøre vår del. Han kan jo fint bare plutselig dukke opp og si, morgen, jeg heter Kristus Jesus. Det er noe med Guds natur som gjør at han ønsker at vi skal la oss dra inn til hjertet hans. For dette her er en sånn kjærlighetsaffære, egentlig. Og så Jeremia 29. Der står det fra vers 13. Jeremia 29 fra vers 13. Dere skal søke meg. Og dere skal finne meg. Når dere søker meg av hele deres hjerte. Herrens øyne farer over hele jorden for kraftig å støtte den hvis hjertet er helt med ham. Han vil ha hele hjertet, han vil ha hele fokusen, hele oppmerksomheten. Det står altså at det er et løfte her, du kommer til å finne ham hvis du leiter med hele hjertet. Hvis du er villig til å leite helhjertet. For han skjuler seg for at du skal søke ham. For at du skal oppsøke ham, for at du faktisk skal være den aktive delen i det å bare strekke deg ut etter ham. Det er noe med det sånn som da jeg ble frelst, så var det sånn at Jesus, han har alle sine forskjellige måter hvordan han møter folk på. For meg så var det det at han møtte meg som bakholdsangrep på en av de bakerste benkene. Det er veldig farlig på bakerste benk. Men i hvert fall så kom han på en sånn måte at han ga meg på en måte et forslag. Hvis du kan si det sånn, liksom, sånn er det, er du villig til å tro på det? Jeg måtte aktivt, da, for min del, aktivt tenke, er jeg villig til å tro på det her? Er jeg villig til å søke det her? Er jeg villig?
Og for han så, altså med Jesus, han kom og sa til meg, Bibelen er sann. Han sto ikke rett foran meg og sa, «Morn, jeg heter Jesus». Han gjorde ikke det, jeg så ikke Jesus, det var ikke noe glorie, det var ikke masse greier av noe som jeg slag. Han bare kom, og så, bare og så var det sånn klart som dagen at Bibelen er sann. Da var min oppgave, det var å søke og finne ham, finne sannheten. Så da, jeg dro jo hjem og begynte å lese Bibelen, og gjennom det så fant jeg ham. Og dette her med at han ønsker at vi skal dras videre og inn i ham, og bare søke og søke og søke. Og vi føler som han forlater oss. Men det er ikke det han gjør, han leder oss. Han leder oss ut på vannet, han leder oss ut i ulendt terreng. Når han gjemmer oss, så føres vi ut av det komfortable, vi føres ut av det tradisjonelle. Vi føres igjen sånn der, fordi at det blir sånn litt sånn der, jeg må være sammen med deg, Gud, og jeg blir jo desperat hvis jeg ikke kjenner. Altså, jeg blir nesten ufrelst. Jeg blir mannevond. Jeg blir ikke god av meg å gjøre. Hvis jeg liksom bare kjenner, Gud, hvor er du? Hvor er du? Jeg får jo helt krampe. Og det blir til at jeg nesten hysterisk begynner å leite, sånn som du antageligvis leiter etter mobiltelefonen din hvis den er borte. Eller bilnøkkelen eller noe sånt. Altså, jeg leiter febrilsk. Gud, hvor er du? Hvorfor? Min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Det er nesten der, vet du. Det er sånn, hva skjer? Hvorfor har du gått ifra meg? Men det er jo en hensikt. Det er fordi at han ønsker å dra meg lenger ut. Kom da, leit. Se etter meg. Det er ikke fordi at han ønsker å forlate deg. Det er fordi han ønsker å lede deg ut og videre. Når du kjenner og føler, jeg kjenner ingenting. Altså, når du sier at, du ikke ser ham, da ser han din sak, ikke sant? Altså, selv om vi ikke ser, salige er de som tror uten å se, det er så mye sånn forskjellig. Det handler om at han ønsker å dra oss ut av det vanlige, at vi skal søke ham. Det er det det handler om. Det er det første. Og så en ting til, en annen grunn til at Gud skjuler sitt ansikt og skjuler seg for oss, det er fordi han ønsker faktisk, tro det eller ei, kanskje du ikke liker det, men det er for å teste oss. Tester Gud oss? Ja, han gjør det. Han tester oss. Andre krønikerbok. Veldig tung bok å lese, bare for å si det. For enkelte er det visst en favoritt. 32-31, skal vi se. Skal vi se om det var riktig da. Ja. Andre krønikebok, kapittel 32. Og så siste del av vers 31. Det var altså ting som har skjedd av forskjellige slag, så står det, ja, vi kan lese det, men da sendemennene kom fra Babels fyrster som sendte bud til ham for å spørre om det underfulle tegn som var skjedd i landet, forlot Gud ham. Hvorfor? Jo, for å sette ham på prøve, og for å kjenne hva som var i hans hjerte. Ja, Gud tester deg. Er det bånd i det? Er du bare liksom sånn, der, sånn som dette her med disse såkornene, bare sånn, så herlig, nei, nå kiler det ikke, da gidder jeg ikke. Nå vil jeg, altså, har du rot i deg? Har du styrke nok? Hvor er hjertet ditt? Er det der at du ønsker bare liksom å være yippie-kaye-kristen? Eller er det, hvor er hjertet ditt? Ligger det der hvor det faktisk er, så han kan flytte på det og berøre det? Han ønsker å teste for å sette deg på prøve. Her er det bare sånn et skriftsted av mange, hvor det står rett ut at Gud forlot ham for å sette ham på prøve. For å kjenne hva som var i hans hjerte. Og det er, det var jo liksom, det er jo ikke pent det. At han både tester oss og prøver oss og alt det der. Men det er faktisk, det er en grunn til det, fordi at han ønsker faktisk å forme og danne oss. Salme 14, vers 2. Jeg er snart ferdig med alle skriftstedene. Salme 14, vers 2 sier, Herren skuer fra himmelen ned på menneskenes barn, for å se om det er noen forstandige, noen som søker Gud.
Han leiter etter den som villig til å søke ham med hele hjertet. Han leiter etter deg. Du som, når du kjenner at vet du, hvorfor det så tomt nå, så det en invitasjon. Det en invitasjon ifra himmelen. Kom og leit, så skal du finne meg. Og når du finner meg, så skal jeg vise deg utrolige ting. Det en invitasjon ifra himmelens Herre, når du kjenner at det så tomt, og du ikke vet noe som helst. Tenker du, hva som skjedd nå? Jo, du har fått en kongelig invitasjon. Om å strekke deg lenger ut. Om å lære mer, om å se mer og forstå mer. Og kanskje til og med begynne å bevege deg i tegn, under og mirakler, hva som helst. Jeg vet ikke hva det Gud har lagt i hjertet ditt. Men det en invitasjon til å gå videre. Så ja, han tester. Han tester om du går på følelser eller om du går på tro. Er det bare følelsene dine, eller er det tro? Tro fra Jesus, tro som bygges som fjell. Det klippestøtt? Det noe solid? Eller det bare følelser? Så han ønsker at du ikke skal være en babykristen. Han ønsker at du skal være en voksen kristen som faktisk står stødig og ikke bare går på følelsene opp og ned, for følelser lurer oss. Han ønsker å dra oss ut i det der hvor du kjenner at du har ikke fotfeste. Det eneste fotfeste du har hva han har sagt. Hva han har gjort, hvor du kjenner at det bare bakken borte under beina på deg. Du tenker, nå har jeg ikke kontroll. Jeg vet ikke hva som skjer. Gud, du må hjelpe meg. Og det nettopp da, så kanskje det du selv har hatt under beina fra før, som tenkte, dette var solid, når det begynner å rakne, så tar og så setter han dine føtter på en klippe, står det. På noe solid. Og så får du lov å være der en stund, og så kommer han igjen. Kom igjen. Lenger ut. Lenger ut. Enda mer. Prøv mer, lær mer, se mer, leit etter meg i skriften, leit etter hjertet mitt, finn ut hvordan jeg fungerer, hvordan jeg tikker, hvordan alt er. Og det sånn, det en sånn utrolig viktig prosess du igjennom, så hvis du i en sånn fase at du kjenner at, vet du hva Gud, hvor du? Gratulerer! Du har fått en invitasjon ifra himmelens Herre. Til å komme inn i noe dypere, noe sterkere. Han kaller deg ut til å lære så mye mer. Og jeg synes det egentlig både skummelt, men det veldig bibelsk. Og det veldig sunt at vi strekkes ut av komfortzonen vår. At vi faktisk strekker oss ut etter noe mer enn bare å sitte på bakerste benk og dingle. Ikke unnskyld da, dere som sitter på bakerste, jeg mener ikke sånn. Men det bare sitte sånn og dingle med beina. Vi har jo fått oss, kan si, i den menigheten jeg har vokst opp i, så har vi fått oss nye stoler. Og det utrolig artig. Er ikke de morsomme, Lisbeth? Ja. Kan si, hvis du da ikke har lange, slanke raseben, så sliter du med å rekke ned til gulvet, for du sitter og dingler med beina. De har fått seg nye stoler, men det ingen som... Altså, mora mi rekker ikke ned til gulvet. De sliter. Så, ja. Så det var nummer to, sant? Det for at du skal søke ham. Sant? Og så tester han deg. Og det siste det at han ønsker å rense deg. Lutre heter det. Ev. Der har vi ild. Sant? Den her hvor han tar bare tak i deg, og så gjør han noe nytt ut av deg. Og det altså noe som heter refining fire. Det i Hosea 10:12 så står det, tiden inne for å søke Herren. Og i denne søken, det her med at du helliggjøres og alt dette her, det drar deg når du begynner å bli dratt inn i det at du begynner å leite etter mer av Gud. Så i denne prosessen, du tenker egentlig at du leiter, men det som skjer at du helliggjøres. Du lutres, du renses i prosessen. For at du blir villig til å legge fra deg forskjellige ting og tang. Du tenker ikke over, du tenker bare, jeg leiter etter Gud. Men det som skjer at ting faller av fordi du ønsker så inderlig å være sammen med ham. At automatisk så dras du inn i et mer hellig og rent liv med Gud. Og vi skal til Nytestamentet. Halleluja for det. 1. Peter 1:7. 1. Peter 1:7. Du kjenner meg godt nok til at jeg gjentar og gjentar. Det så halleluja, vet du. 1. Peter, hæ? Thank you.
1. Peter 1,7. Her er det også snakk om det at hvis du da har sorg da, i mange slags prøvelser. Det er kanskje bare jeg som har prøvelser, og dere har det vel sånn happy-happy alle sammen, men jeg synes dette er litt ordentlig da. Og det, grunnen til at disse tingene med prøvelse sånn nå skjer, er i vers 7. Dette skjer for at deres prøvede tro, som er langt mer kostbar enn det forgjengelige gull, som jo lutres ved ild, skal finnes til lov og pris og ære ved Jesu Kristi åpenbarelse. Disse tingene som vi går igjennom, disse tingene hvor vi kjenner at det er vanskelig, at det er tøft, at det er røft, det skjer for at vi faktisk skal bli lutra, da. Altså, det er et vanskelig ord egentlig, men vi skal på en måte forme sånn at vi blir sånn som at vi kan brukes da, av Gud. Det er en hensikt. Og romerne 12,4, det er siste bibelverset jeg har notert. Kan du puste letta ut? Jeg pleier ikke å ha så mange bibelvers, stort sett så bare skrevler jeg. Nei, det kan jo ikke stemme. Det kan jo ikke stemme. Det var jo veldig fint her da. For på ett legeme har vi mange lemmer. Ja. Jeg husker ikke hvor det står, men det står om at tålmodigheten virker et prøvet sinn. Jeg har tydeligvis skrevet et eller annet feil her. Men det er ikke viktigere. Det handler om rett og slett, altså når du er tålmodig i din venten og i din lengten etter og i din søken, så virker det et prøvet sinn. Det gjør igjen at du blir faktisk, det gjør noe med måten du behandler deg selv, andre, hverdagen din og alt sammen. Det gjør at du blir faktisk mer... Ja, du blir mer sånn som det var ment at du skulle være. Det er jo sånn som jeg kan huske, liksom, jeg har jo hatt folk som jeg liksom har møtt og snakket med, som jeg har kjent meg igjen i, fordi at det har vært sånn at jeg har ikke lyst til å være liksom sånn, en som gjør sånn og sånn, men jeg gjør det likevel. Jeg har ikke lyst til å sladre, men jeg gjør det likevel. Jeg har ikke lyst til å kritisere, men jeg gjør det likevel. Jeg har ikke lyst til å røyke, men jeg gjør det likevel. Men jeg røyker ikke nå, altså. Men jeg har ikke lyst til, men likevel så er det noe i meg som gjør det likevel. Jeg har ikke lyst til å være kritisk, men noe gjør at jeg gjør det likevel. Denne måten å gå med Gud på, det er hvor Gud inviterer deg til å søke ham, til å gå tett inn på ham, hvor du lar ham få lov til å dra på deg, og du lar ham få lov til å teste deg, og du lar ham få lov til å lutre deg. Det gjør at du selv plutselig så finner ut at nei, det er ikke lenger vanlig for deg å banne. Det er ikke lenger vanlig for deg å tenke stygt om andre mennesker. Det er liksom bare ikke vanlig. Det er bare dette da. Og det er liksom noe med dette her med at Jesus han sier at han skal la seg finne, eller Gud sier det. Jeg vil la meg finne av dere. Og jeg tenker gjennom denne helgen her, sånn vanligvis om fredag er sånn der oppvarmingsdag. Jeg stort sett prøver å legge et lite grunnlag, hvor jeg prøver å lokke deg til å søke. Lokke deg til å søke han. Ikke søk meg, for jeg kan ikke gjøre noe som helst. Ikke søk predikanter. Ikke søk mennesker, men søk han som er sannheten. Jesus Kristus. Ha blikket festet på Jesus, og la hjertet ditt dras inn mot deg. Hvor er du? Jeg må se det. Jeg vil ha det. Jeg må forstå hvem du er. Jeg må skjønne hvem du er. Hvem er denne hellige ånd? Hva er dette greiene for noe? Jeg må vite det. Jeg må skjønne det. Jeg må vise meg. Og han elsker det. Og det som er så herlig da, er jo det at hvis du tenker, nei, jeg passerte ikke testen. Jeg leita ikke lenger nok. Jeg fant den ikke. Men da er Gud så stor at han letter på trøkket, og så kommer han fram. For han vil at du skal finne ham. Han vil at du skal se ham. Han vil det. Han tester oss ikke over evne. Han gjør ikke det. Han gjør ikke sånn at det er som, han skal bare se hvor lenge du holder ut. Kunne du ikke våke en time, liksom? Han er ikke der. Han er sånn, han er så god og kjærlig at han ser at når vi blir slitne av å leite, så kommer han fram.
Og så gir han oss kraft, så lar han oss få lov til å være sammen med han en stund. Og så går jeg litt en stund, og så bare, jeg tror jeg skal prøve å gjemme meg igjen, og se om de leiter etter meg. Og den her følelsen av at, hvor er du Gud, den er helt forferdelig. Jeg vet ikke om, ja, de fleste av dere har sikkert hatt den. Den her følelsen av Gud, nå har jeg bedt og bedt, du svarer ikke. Jeg har søkt og søkt, hva skjer? Hvorfor kjenner jeg deg ikke? Hvorfor er du ikke? Jeg leser Bibelen, og det er tørt som halm. Jeg skjønner ikke. Det var jo så herlig forrige uke, men nå skjønner jeg jo ingenting av det som står her. Ikke sant? Og det var sånn, den bønna jeg hadde i forrige uke, den virka jo. Denne virker jo. Nå virker den jo ikke. Hva skjer? Hvorfor det? Og da kan du bare igjen bare tenke, takk Jesus! Nå skal vi finne på noe spennende. Nå er det noe som er på gang. Nå har du lyst til å vise meg noe mer. For det står noe om dette å være tro i det lille, så blir du satt over større. Noe med dette her med at hvis du lar han få lov til å forme deg, og lar han få lov til å gjøre det han ønsker, så er det sånn at da vil han gjøre det som trengs for at du skal få oppfylt drømmene dine. Hvis jeg sier det sånn, han er så interessert i at du skal lykkes. Han er så interessert i at du faktisk skal oppleve å være sammen med han. Han er så interessert i å være sammen med deg. At han hele tiden lokker og lokker og lokker. Kom da. Kom da. Tenk på stakkars Petra. Vimsekoppen. Han hadde jo ikke noe som helst styring på noen ting. Han elsket Jesus, men han skjønte jo ikke halvparten av hva som foregikk. Han ene øyeblikket så snublet han, og det andre øyeblikket så gikk han stødig. Men, og han var den som fikk den største invitasjonen av å hoppe ut av båten og gå på vannet. Jesus sa, kom! Det var en invitasjon til å bevege seg i tro. En invitasjon til å bevege seg ut av komfortzona, ut av alt mulig. Det var en sånn utrolig invitasjon til å gjøre noe som er umulig. Og Gud har kalt oss til å gjøre noe som er helt umulig. Han har kalt oss til å vinne en hel verden. Hvordan i alle dager skal vi gjøre det? Jo, ved å søke ham. Ved å søke ham. Ved å la ham få lov til å dra oss og kalle oss ut, og at vi søker ham. Og så har du disse symbolene som jeg sa, ild, vind, vann, vin, due, alt det her. Og Bibelen er veldig klar på dette her med at han skjuler seg. Han skjuler sitt åsyn. Bare for at du skal leite. Ikke for å være slem, men for å lokke deg videre lengre ut. På det å bli bedre kjent med ham. Og det er det vi skal denne helgen. Vi skal bli bedre kjent med ham. Og så tenker jeg det som mange ganger, så hvis man er litt fremmed for det her, så tenker man, ja, vi snakker jo ikke så mye om Jesus da, men vi bare snakker om Helligånd. Ja, noen kan tenke det. Det var et menneske jeg vet om, som jeg snakket med her, som sa, synes jeg at, vet du hva, dere prater alt for mye om Jesus. De må prate mer om bare Gud. Det er bedre med bare Gud. Jesus er så, det blir for mye. Det er bare Jesus inni her. Ja, her vil du stort sett finne bare Jesus. Det er fordi at den hellige ånd, han opplyser Jesus. Ikke oss, ikke noe annet. Og jeg tenker at det hellige ånd bare er nødt til å forberede oss på at vi faktisk skal få det vi ber om denne helgen. Dere har kommet hit med mange forskjellige årsaker. Noen av dere skjønner ikke hva dere har her å gjøre en gang. Tenker hvorfor i all verden er jeg her? Noen tenker, uff, nå har jeg vært her så mange ganger, nå er det vel ikke noe mer. Ja, ja, jeg er nå her. Noen tenker at, åh Gud, jeg må ha et eller annet. Altså, vi kommer med veldig mange forskjellige hjerter. Vi kommer med veldig mange forskjellige motiver. Hvorfor er jeg her? Fikk spørsmålet på i går morges, var det vel liksom litt det her med at vi pleier å si det, ja, hva forventer du av denne helgen? Ikke sant? Ja, Ellen, hva forventer du av denne helgen her? Det
Det var en påminnelse hvis du ikke har skrudd av lyden på telefon. Det er viktig med sånne påminnelser. Ikke sant? Hvis jeg hadde spurt deg, hva forventer du av denne helgen her? Det er jo et veldig interessant spørsmål. Jeg kunne spurt hver eneste en, sant? Hva forventer du av denne helgen? Hva forventer du av Jesus? Og jeg tenkte litt på det, og så ba jeg litt rundt det, og så følte jeg på en måte akkurat som Jesus sa det, at han stilte det spørsmålet på en måte litt sånn til meg, da, hva han forventet av meg. Hva tror du Jesus forventer av deg denne helgen? Hva tror du at Jesus forventer av deg i dag? Ikke krever. Det må ikke forveksle med det. Men hva tror du han forventer? Personlig så tror jeg det at han altså for min del, altså i det hele tatt så tenkte jeg, hva er det Jesus forventer av meg? For det første så forventer han at jeg skal tro ham. Hvis han sier at det er sånn, så er det sånn. Han forventer at jeg faktisk skal tro ham på de tingene, at det står at Solfrid skal legge hendene på de syke, og de skal bli helbreda. Kåre skal legge hendene på de syke, og de skal bli helbreda. Er det ikke det det står her? Ja, jeg er helt sikker på det navnet står. Kåre er helt sikkert inne der. Men du skjønner, dette er personlig. Hva forventer Jesus? Jeg tror han forventer at vi faktisk skal tro at han mente det han sa. Og at han sa det han mente. Jeg tror faktisk det at Jesus forventer at vi skal tro på ham. Jeg tror det at Jesus forventer denne helgen at vi skal ta noen skritt som om vi faktisk tror. At vi faktisk skal leve som om vi er betingelsesløst elsket. Hvordan lever du da? Har du tenkt på det noen gang? Hvis du virkelig er så ekstremt høyt elsket, at egentlig da i fysisk form et menneske, altså Jesus Kristus kom ned, men han kom i en menneskekropp. Han var Gud, men han var også fullt ut menneske. At et menneske skulle være villig til å pines og tortureres og dø for deg. Altså, den verdien Gud har på deg. Tenk å leve som om det faktisk var tilfelle. Tenk å leve som om du faktisk tror at han elsker deg betingelsesløst. Jeg tror Jesus faktisk forventer at vi faktisk skal tro på han. Jeg kjenner at jeg blir strekt skikkelig. Jeg synes det er sånn, ja, jeg kan tro på visse deler av Bibelen, men ikke alt. Men jo, jeg har jo bestemt meg for å tro på alt. Selv om jeg ikke ser alt enda, så allikevel er det sant. Jesus forventer denne helgen. Jeg er sikker på det at det er ting jeg ikke har nevnt her, som du vet at Jesus forventer av deg. Ikke krever, men han forventer. Han forventer at du skal komme ham i møte. Han forventer at du faktisk skal søke ham. Du har ikke kommet hit for å slå ihjel deg helg. Du har sikkert bedre ting å finne på. Garantert sikkert andre gode ting du kunne finne på, framfor det å være her. Hvorfor har du kommet? Har du kommet for å søke ham? Da skal du faktisk få lov å forvente at du kommer til å finne ham. For den er den som leter. Han finner, ja. Og jeg tror det at hvis du driver deg med det her letinga etter Jesus, så tror jeg nok det at du vil finne at han er nærmere enn du tror. Han er så nære. Så nære. Og han er til stede. Og det er dette her med der hvor to og tre er samlet i mitt navn, der er midt iblant dem. Tror du det? Tror du at Jesus er her akkurat nå? Akkurat i dette øyeblikket her er Jesus akkurat her. Hvis Jesus er her, jeg sier hvis bare for å trigge deg. Hvis Jesus virkelig er her, er det da tilgjengelig helbredelse? Nok?
Eller halvveis. Ja. Hvis Jesus nå akkurat rett, helt tett opp til nesa på deg. Har du friheten din tilgjengelig? Har du det du ber om? Altså, hva enn du kan tenke deg, jeg kan komme med forslag, men du vet selv hva du trenger av Jesus. Og hvis Jesus virkelig her, midt iblant oss, da faktisk absolutt alt mulig. Og jeg tror det at vi skal søke og faktisk tro at han den han sier at han at han faktisk til stede. Og når Jesus til stede, så bør vi oppføre oss som om han til stede. Og sånn som jeg stort sett gjør da, jeg prater høl i huet på han. Men det trenger jo ikke du. Vi har sett at mennesker har blitt helbredet. Vi har sett at mennesker ikke har blitt det. Vi har sett at mennesker har blitt sterkt møtt av Gud, og vi har sett at mennesker ikke har blitt det. Vi har sett at det handler egentlig om at dersom du søker meg av hele ditt hjerte, så vil jeg la meg finne. Det noe med å være helhjertet, og noe med dette her, med i hvert fall så langt som man klarer da. At man strekker seg ut og sier at Gud, jeg må ha. Og vi pleier jo å be, ikke sant? Vi har jo en sånn greie her da, i hvert fall, at vi sier litt mer, sier vi. Mer, mer, mer av Jesus, mer. Mer av Helligånd, mer, mer, mer. Men vi kan sette den på hodet, og Jesus han sier, jeg vil ha mer av deg. Jeg vil ha mer av Id. Jeg vil ha mer av Egil. Jeg vil ha mer av Åse. Jeg vil ha mer av deg. Hvor mye du villig til å gi? Ouch. Jeg må avslutte med den, altså ikke du så alvorlig. Jeg må bare ta den, fordi at den ble så god for meg. Så kan du le hvis du har lyst, eller så kan du la være. Det er høflighetslatter, det er sikkert ok. Jeg hadde en sånn liten, altså jeg grubler og tenker litt vel mye, jeg tror kanskje noen ganger, altså heldigvis så blir ikke Jesus sliten av meg, det er eneste som ikke blir sliten av meg, tror jeg. Men i hvert fall, så jeg grubler og tenker på så mangt, og så tenker jeg fordi at vi synger denne, jeg vil gi deg alt, ikke sant? Jeg vil gi deg alt. Kanskje du ikke har synget det før, men hvis du synger det, så betyr det egentlig alt. Hvis du slår det opp i gresk eller noe sånt, så betyr det faktisk alt. Alt er alt. Og jeg har jo vært veldig der da, Jesus, jeg gir deg alt. Absolutt alt. Ta hele meg. Ta hele livet mitt. Ta alt. Ja da, og det veldig herlig på et brusemøte det. Og så det noen ganger så det sånn at du bare alene med Jesus. Bare, ta alt, Jesus. Bare ta alt. Du sikkert ikke sånn, men jeg sånn. For jeg tenker at jeg får ikke brukt, altså hvis ikke Jesus gir meg livet, så har jeg ikke noe liv. Men i hvert fall så tenkte jeg på det da. Jeg jo gift. Altså, nå er jeg så heldig at jeg gift med en som frelst, da. Sant? Ja, det jeg. Men du vet jo, han har jo likevel fri vilje. Og det har jo jeg også. Men i hvert fall så, da vet du, altså, husk på at jeg, altså, ikke side til noen egentlig, men altså, jeg skulka meg gjennom hele ungdomsskolen. Jeg fikk ikke gode karakterer, jeg tror ikke matematikk var min greie heller. Jeg hadde ikke vett å være på skolen lenge nok. Det hadde sine grunner. Så jeg ikke akkurat en sånn geni, da. Så matematikk, sånn matematiske greier, det ligger ikke så lett for meg. Men i hvert fall, jeg kunne tenke meg sånn at, kan du si, Bjørn og jeg, vi da gift. Hvis jeg da skal gi 100% til Gud, så betyr det i hvert fall minst 50% av meg tilhører han. Og hvis jeg da forsyner meg av det, så må det være tjuveri. Og så i tillegg, dette ble komplisert for meg, dere kan bare be for meg etterpå, for dette sliter jeg med. Vet du? Så, ikke sant? Og så tenkte jeg, ja, men da,
Så tenkte jeg, ja, vi kan jo ikke ha tjuveri. Men så er det det at, kan du si, 50, hvis jeg skal gi alt, ikke sant? Så da gir jo jeg kanskje da hans 50%. Så da gir jo jeg da kanskje 150, og så sitter han igjen med 50. Og det er jo ikke bra det heller. Fordi at du skjønner at det står det, ikke sant, at når du er gift, så er du ett med den du er gift med. Sant? Det er det som er poenget. Vi blir ett. Vi er ett kjød. Sant? Så dette blir jo fryktelig vanskelig for meg da, når jeg står i forbønn og jeg sier, jeg skal gi deg alt. Og så, ja, men den delen som hører Bjørn til. Men jeg løper hjem og spørre Bjørn. Jeg er ikke helt sikker egentlig hvordan jeg burde gjøre den der, for jeg kan jo ikke gi bort hans halvpart. Og jeg kan jo ikke ta den halvparten som han egentlig har gitt meg. For det vil jo bli tjuveri alt sammen. Så kan du si det beste er jo hvis begge to gir alt. Så da, jeg har liksom en liten, et lite sånt håp og en forventning denne helgen. Så alle sier på om at vi sammen skal gi alt. Ja, altså, egentlig har vi jo gitt veldig mye, så det er jo ikke det. Men skjønner du tegninga? Det er noe med dette her, at dette blir komplisert, altså. Det blir fryktelig. Jeg vil gi deg alt. Ja. Du som ikke er gift, du har ikke det problemet. Så du bør være førstemann inn. Hæ? Ja, jo, men du er ikke ett med unga dine. Nei. Ja, men jeg har jo unger, jeg jo. Men altså, det er noe med dette her med at hvor mye er du villig til å gi til Jesus? Hvor mye er du villig til å bare, rett og slett bare si at, vet du hva? At her er jeg, skrot og alt. Jeg gir deg alt. Jeg gir deg alt. Jeg vil at du skal røre med meg denne helgen. Jeg bryr meg ikke så veldig mye om hva hun der skravlekjæringen oppe på denne prekestolen sier. Jeg vil ha deg, Jesus. Jeg vil ha deg, Jesus. Det er deg jeg vil ha. Det er ikke noe annet jeg vil ha. Jeg vil ha det du har. Jeg vil ha det du kan lære meg, det du kan vise meg. Jeg vil ha den hellige ånds kraft. Jeg vil ha, sånn at jeg skjønner hva denne boka sier, jeg vil ha disse tingene. Jeg ønsker å gå videre med deg, Gud, for jeg har ikke lyst til å leve et tørt kristenliv. Jeg ønsker å leve et liv hvor du faktisk er aktiv i livet mitt. Og da er det igjen der opp til deg, hvor mye vil du ha? Hvor mye vil du ha? Og hvor mye er du villig til å gi? Jesus ga hele sitt liv for å gi til deg. Så kan du få lov å gi alt sammen tilbake. Det er alldeles nydelig, egentlig. Men om det er sånn da, jeg skal bare runde pent av til dette her med at hvis det er sånn at du kjenner, ja, men Gud, jeg kjenner deg ikke, jeg vet ikke. Så husk at hvis den følelsen er i deg i kveld, så kan du bare være så klar på det at han står så klar med åpne armer og sier, jeg vil la meg finne. Hvis du er villig til å søke meg, så vil jeg la meg finne. Og jeg tenker det at vi går jo over denne forbønnsbiten, og den kan gå alle veier, den. Men jeg tenker, husk på det at du går til ham. Det er han du søker, det er han. Det er ingen andre vi samles om her enn Jesus Kristus. Vi samles om Fader, Sønn, Hellige Ånd. Vi samles om den ene og rene og levende Gud. Vi vil ikke ha død religion, vi vil ha levende liv. Med Jesus, med Kristus liv. Vi vil se tegn, under og mirakler. Vi vil se at Guds kraft kommer. Vi vil se de tingene som han har lovet oss. Og jeg tror det at det eneste måten er at vi søker det. Ikke bare være tafatte som sitter på bakerste benk og dingler med beina. Unnskyld dere på bakerste benk. Ikke vær en sånn en som holder noe tilbake, for da opplever du ikke noen ting, da vil kristenlivet bare være kjedelig. Sant? Så vi kommer til å gå over i ettermøter nå, og det er jo rett og slett så enkelt, det er at jeg foretrekker om du kommer frem til forbønn, for det er lettere å finne deg, for krabber rundt i benkeradene her for å finne deg, det er litt ubehagelig. Og vi pleier å be for og med hverandre.
elsker å be for og med hverandre. Men så skal du komme sånn som du er. Og hvis du trenger å sitte på en sitte liksom litt sånn på, for deg selv du ikke har lyst til å komme frem, så er det veldig greit. Her i dette huset er det frihet. Anne-Irene og Egil, de tilrettelegger for frihet. Her er det frihet til å tisse til, frihet til å rope, frihet til å le, frihet til å gråte. Det er frihet til å møte Gud på den måten som er naturlig for deg. Så da skal du være deg selv. Og så ikke se på sidemann, skal bare være deg selv. Men han lokker deg ut da, litt ut av komfortsona da. Så ikke steng deg helt inne. Så jeg bare inviterer til forbønn i Jesu navn. Og har du noen form for sykdom av noe som er slag, så ikke sitt på rumpa og tenk, ja, jeg drar hjem med det her. La noen be for deg. Fordi Jesus er her. Han forventer at du tror at han er her. Og han er legenes lege. Han er den som kan helbrede absolutt alt og alle. Og vi har kommet hit til liksom, noen hoster, og noen har vondt her, og noen har vondt der. Jesus er her. Og han tok alle sykdommene opp på det korset. Og der utslettet han dem. Så da kan vi få lov å ta imot den gaven av frihet fra sykdom. Frihet fra skam, frihet fra alt mulig rart. Så det er alltid vanskelig å vite hvordan man skal avslutte, men jeg har ikke tenkt å overtale deg til å komme til forbønn. Du vet om du skal. Og hvis du kjenner at, nei, vet du hva, nå har jeg fått nok dette med å tenke over, så vet jeg at nede så finnes det kaffe. Nede finnes det, det er mulighet til å bare sette seg ned og slappe, sånn at du ikke må være her. Du kan få lov til å bare være fri til å gå ned og ta deg et glass vann eller et eller annet og komme opp igjen. Gjør hva du vil. Her oppe kommer det til å bli forbønn. For alle behov. I Jesu navn. Amen. Dere er jo så apatiske. Reis dere. Unnskyld at jeg er så rett frem. Jeg bare føler meg litt vel mye hjemme her. Jeg mener ikke at du er apatisk. Jeg synes bare du var litt stille. Rett og slett. Så bare ber vi sammen, og så tar vi det der. Himmelske far, jeg bare takker deg for at du er så trofast. Takk at du kaller og drar på oss. Du lengter etter oss. Du har lyst til å være sammen med oss. Du er en god Gud. Du er en god far. Du holder ikke noe tilbake. Men du kaller på oss, og du ønsker at vi skal gå lenger ut. Du ønsker at vi skal ta imot ifra deg. Så jeg ber Jesus om at du gir oss mot til å kaste oss ut i det som du har. Jeg ber om at du forbereder oss og gjør oss klare til å gå noen nye skritt, sånn at vi reiser herfra forandre. For et møte med deg, det kan forandre absolutt alt. Så takk, Helligånd, at du er her. Takk, Helligånd, at du rører ved folk allerede nå. Takk, Helligånd, at du skal sette mennesker i frihet i dag. I Jesu navn.